Det magiske med poteter at i løpet av høsten blir en potet til mange. Ved gode vekstvilkår blir det god avkastning på en gammel potet. Og sånn kan det også være med aksjesparing. Og med en aksjesparekonto kan investeringene virkelig gi god avkastning. Tar du ut innskuddene, altså det du puttet inn, skatter du ingenting. Tar du ut gevinst derimot, ja, da må du skatte. Men med aksjesparekontoen kan du altså reinvestere gevinsten uten å betale skatt imellom. Når gevinsten omsider skal tas ut, ja, da skatter du av det totale overskuddet. Men da har du forhåpentligvis litt ekstra å gjøre noe hyggelig for.